sett, tror jeg har sett 6 forskjellige dyr. Skutt 2 bukker og 2 bukker, ja, 2 fine bukker og sett en større bukk. Ja, en veldig svær bukk faktisk. Hvor mange tager tipper dere han hadde da? Minst 12. Eller jeg tror ikke. Det var en skikkelig, altså vi fikk bare sett han i tetta, men han var svær i kroppen og når liksom hornene gikk breit ut og fin krone på begge sider. Mm. Så, han fin. Ja, det er spennende. Vi tar den i morgen. Det er guttene sine som kan jakte. Oi, sitter en hjort. Å, den var farlig. Den andre så der oppe. Den tror jeg har lugget 20 meter ned forbi der den lå. Der var det masse nye spor, og så så du at det liksom var sporen opp plutselig. Ja, den kan ha reist seg bare. Ja, jeg lurer på det. Den er ikke nede høya, den. Nei. Hvor langt har dere dratt den nå, da? Det var 1 kilometer. Ja. Var det tungt? Ja. Men det var godt å være nede, da. Ja, men var litt oppover. Ja. Men hvor må piske ut hele laget dere? Nå har dere 6 mann. Hadde dere vært 6 mann som dro og hatt et tau, så hadde det gått mye lettere. Jo, men noen må jo jakte. Ja. Ja, men det er en del av jakta det også. Skyteren får dra. Ja. Hvem er det som skjøt denne? Du? Samme mann som skjøt spissbok her for 2 år siden. Ja. Ja, men det er godt, det. Innskvetten, er du? Ja, vi er bare 1 år siden der. Det er andre gangen vi lukter på hjort. Den var fin.
Stopp. Ja, Martin, det var gøy. Å, gud, den feil ned av meg. Sita, kom her. Kom. Sita, kom. Sita, kom. Sita, kom. Å, så flinke jenta. Ja, var du der? Var du der? Å, så flinke jenta. Ja, var du der? Ja. Vi må ikke kile noen nå. Men hvis du ikke drev den veien. Ja, men det er jo det. Det er startet opp sånn, nå vet du, det er bare en leg for deg. Hva skal du gi seg for meg? Han kommer bli veldig god fast. Den er jo litt fast, ikke? Nei, det er godt det er som helst. Åh, han har vært veldig stor bonden. Kom ikke han opp på denne siden? Okay, I'm on that, yeah.
the morning. That's the bird I got to be on. You know, sooner would be better than later. I haven't seen my girl for so long. I had to leave her in the country to take a job in the town. I had to leave her in the country. Now that evening sun is going down, and I gotta be flying.